Hei, jeg heter Jon Palmstrøm. Jeg er 57 år gammel og tar en master i ledelse av krevende maritime operasjoner. Jeg har bakgrunn fra luftfart med 10 år i Luftforsvaret som jagerpilot og 25 år som yrkesflyver i Braathens Safe og i SAS. For ca. 5 år siden så måtte jeg slutte som pilot på bakgrunn av medisinske årsaker. Og jeg tenkte, hva gjør jeg da? Jeg tok da kontakt med NTNU Ålesund, og det viste seg at de hadde behov for den kompetansen som luftfart har gitt meg gjennom mange år. I jobben min som kursholder for sjøfolk, der jeg har fått lov å undervise i ledelse og teamsamarbeid, har jeg fått stor interesse for fagfeltet. Og det var da naturlig for meg å starte på et studium, og ledelse av krevende maritime operasjoner så ut til å passe perfekt. Etter min mening så er fagkombinasjonen i dette studiet unikt i Norge. Det inneholder fag som ledelse, risikoanalyse, kulturforståelse, vitenskapsteorier med mer. Det kan tas på to forskjellige måter. Enten som heltidsstudie, og det går over 2 år, eller du kan ta det som deltidsstudie, og det går over 3 år. Denne masteren forbereder deg på en slik måte at du kan både planlegge og gjennomføre krevende operasjoner gjennom å lede dine medarbeidere på en slik måte at resultatet blir vellykket. Og det er jo klart at dette ikke dreier seg kun om maritime operasjoner, men også i andre operative sammenhenger ellers i samfunnet. Jeg holder nå på å skrive min masteroppgave, og den dreier seg om sikkerhetskultur innenfor norsk fiskeoppdrett. Men det er stor takhøyde for å kunne velge en hvilken som helst oppgave relatert til maritim virksomhet, også i samarbeid med maritime bedrifter. Kunne du tenke deg å ta master i ledelse av krevende maritime operasjoner, så husk søknadsfristen.